Hei alle sammen, og velkommen til en ny episode av Russlandsfarerne. Dagens tema er nasjonalisme og etnisitet i Russland og i Sovjetunionen. Min gjest er professor i Russlandsstudier ved Universitetet i Oslo. Og han har skrevet mye om dagens tema, og underviser også i det. Velkommen skal du være, Pål Kolze. Jo, takk for det. Ja. Så vi kan jo starte med et spørsmål som jeg stiller alle mine norske gjester. Da. Hva var det som fikk deg til å ville lære deg russisk? Og hvor kom interessen for russisk nasjonalisme og etnisitet fra? Ja, det var en tilfeldighet. Jeg skulle begynne på gymnasiet, og det lokale gymnasiet i Bergen hadde dårlige ord på seg. Så jeg måtte finne en unnskyldning for å begynne på katedralskolen. Og da oppdaget jeg at de underviste i russisk. Og da plutselig fikk jeg fryktelig lyst til å lære russisk for å komme inn på katedralskolen. Det gjorde jeg da. Det var et angrer jeg så fælt på etterpå, da, for det var fryktelig vanskelig. Jeg brukte masse tid og krefter på det og lærte nesten ingenting. Men heldigvis så læreren min der, han hadde gått russisk kurs i Forsvaret og tipset meg om det, og så begynte jeg der, og så lærte jeg russisk rimelig bra der. Det er et bra kurs, kan anbefales alle. Ja. Neida, det virker jo som om det er liksom, det er jo overraskende hvor mange som lærer russisk ved et uhell. Ja. Ja, ikke sant? Og så spurte du om hvordan du begynte å studere nasjonalisme. Mm. Så igjen så var det jo litt tilfeldig, kan du si, fordi at jeg skrev en doktorgrad om russisk idehistorie og russiske kirke. Men da jeg fikk min første jobb som forsker, så var perestroika begynt, og da var det jo altså kirken, der skjedde det ingenting, mens derimot etnisitet og nasjonalisme var det som virkelig var på dagsorden, og da synes jeg det var mye mer spennende å jobbe med det, og så har jeg fortsatt med det i 30 år. Ja, nei, jeg synes det er veldig bra. Jeg har jo selv vært på et av disse fagene dine, og det synes jeg du har gjør en veldig bra jobb der, altså. Jo, takk for det. Ja, og så nå tenker jeg å stille ditt favorittspørsmål, og hva er en russer? Hvem kan kalle seg selv en russer? Ja, jeg vil jo mene at enhver må bestemme selv. Men det er klart at altså, Russland er i den litt spesielle situasjonen. At på russisk språk så har de to ord for russer. Det er både ruski og rasianin. Ja, og det ene betyr etnisk russer, kan du si, eller kulturelle russer. Og det andre er borger av Russland. Og på norsk så sliter vi litt med det da. En nordmann, er det en som er borger av Norge, eller er det en som er etnisk norsk på en eller annen måte, ikke sant? På Russland er det to ord for det. Men det der rasianin-begrepet, det var egentlig litt Jeltsin-ord, og det er forsvunnet mer eller mindre. Så nå er det ruski som gjelder, også når du snakker om alle som bor i landet. Så Putin snakker jo om ruskige armenere, ruskige tyskere, og så videre, ikke sant? Og roter til dette her da. Men han prøver på en måte å bruke ett og samme begrep, ruski, om alle som bor i landet. Så for noen som bruker ordet ruski, så er det klart etnisk. For andre så er det mye mer sånn vidtfavnende kulturelt. Hvis du identifiserer deg med russisk kultur, så er det ruski. Ja. Fordi at jeg merker jo selv at jeg på en måte er ganske forsiktig, men det er kanskje litt på grunn av at jeg har kanskje vokst opp i et politisk korrekt miljø, at jeg prøver alltid å skrive rasiski, eller rasianin, når det kommer til folk som jeg ikke vet etnisiteten på i Russland. Så, så jeg synes at det er et ganske nyttig ord i det tilfellet å si at det er, ja, for eksempel, hvis jeg snakker om russiske språk, så kan jeg si rasiski jisiki, det betyr at språket som snakker om. Men interessant, altså hvis vi ser på Putin, i den aller første store dokumentet han la ut på nettet dagen før han ble acting president, så snakket han kun om rasianje og rasiski, aldri ruski, også når han burde sagt ruski. Og når vi kommer frem til 2012, hvor han skrev en ganske viktig tale om Russland og nasjonale spørsmål, så bruker han kun ruski. Så hva skjedde nå i løpet av de 12 årene? Ja. Nei, det er jo interessant da. Men sånn som jeg har skjønt det, så er det vel
så er det rasiski og ruski er synonymer nå i russisk, eller det er veldig sånn, ja. Jo, jo. Ja, det er forstått. Jo, men det har vært sin valør, i hvert fall. Ja. Men kan man kalle Gérard Depardieu en rasianin? Nei, det blir litt sært. Den strekker det litt langt. Jeg tror ikke han ville gjort det selv heller. Ja, men han er jo russisk borger nå. Eller han er jo statsborger. Jo da. Har han flyttet bort det, eller? Nei, han hadde ikke det, han. Det husker jeg ikke. Jeg vet. Jeg husker at han ble statsborger, men... Han, jo, det var av skattehensyn, var det ikke det? Jo, jo. Skatteflyktning. Ja. Ja, men... Ja, men det er litt interessant, for jeg kjenner jo noen russere, eller, ja, som er født i andre på sovjetiske land, altså både under og etter Sovjetunionens fall, da, som enten flyttet til Russland eller andre land. Men etter mitt inntrykk så er mesteparten av disse, eller de jeg har i hvert fall møtt, ikke har noen sånn stor tilknytning til det landet de var født i, som de har vokst opp i, eller, ja, og har ikke noe ønske om å dra tilbake dit. Og, hvorfor tror du det er sikkert, eller hva er din mening om det? Vel, altså, det jeg har forsket på dette her, men det ligger langt tilbake i tid. Det er på 90-tallet. Og der min konklusjon da var at de russerne som kom, de identifiserte seg ikke så rent lite med det landet de bodde i og var kommet fra, hvis de hadde flyttet derfra. Men det er klart at mye har skjedd, og de som er på din alder, de har vel, altså, det mye vann har rent under broen, siden jeg drev med dette her. Men det er ikke så forferdelig mange år siden jeg satt på T-banen i Oslo, og der var det en, to, tre, fire, og kazaker, rosbeker, eller hva det var for noe, som satt og pratet sammen på russisk. Og da var det en dame der som begynte å snakke til dem på russisk, og hun sa, ja, men jeg er russer, jeg kom fra dette området. Og de liksom, å, fantastisk, og de hadde masse felles. Så en del har gode minner derfra, men en del har ikke det. Og disse minnene blir svakere og svakere etter hvert som tiden går, kan du si. Det er helt naturlig, egentlig. Altså, det blir sånn, etter hvert så blir det sånn som en nordnorsk amerikaner, ikke sant? Ja, for det er liksom, det er jo mange ganger som blir overrasket når de sier liksom plutselig at, ja, jeg var født i Tadsjikistan, jeg var født i Usbekistan, og så det synes jeg er interessant. Men også har jeg jo også en venninne da, som var født i, og oppvokst i Tashkent i Usbekistan da, men hun bor i Russland da, men, og hun er som etnisitet så er jeg altså halvt krimtatar og halvt tatarer, men hun kaller seg selv russisk. Så det er jo interessant at selv om noen ikke er etnisk russer, så kaller jeg selv russer, bare fordi, ja, men det går vel, ja, kanskje litt på det vi snakket litt om med ruski og rasianin. Ja, ikke sant? Men så er det også det at altså dette i russ, i sovjettiden så hadde de dette passsystemet. Femte punkt i passet, der sto det hvilken etnisitet du hadde. Og en som din venninne, som var halvt krimtatar og halvt tatar, som bodde i Russland, og som ikke kunne hverken tatarisk eller krimtatarisk, og som elsket Pusjkin, ville ikke være i stand til å si at jeg er russer den gangen. Fordi at det sto i passet at hun var tatar eller krimtatar. Hun kunne ikke. Mens i dag så er det passsystemet opphevet, altså det punktet er fjernet fra passene. Så det er mye lettere i dag å skifte over og si at identifisere seg som russer. Og det er klart at det er helt naturlig at sånne assimileringsprosesser foregår i alle slike multinasjonale land. Så det er ikke noe galt i det. Altså det som er galt er både tvungen segregering og tvungen assimilering. Men kan man knytte sammenligninger med Russland med USA forresten? For eksempel, der er jo det mesteparten av befolkningen der er jo av forskjellig etnisk bakgrunn, men etter hvert som generasjonene går, så
identifiserer de seg mer og mer som amerikanere. Men, ja, og Ja, ikke, ja, klart. mister jo språket etter et par generasjoner. Det er mange likhetstrekk, men samtidig er det forskjeller. Fordi Russland, de som bor der, har bodd der i et par hundre år, kanskje. Altså, alle amerikanere ser på seg selv som etterkommere av migranter. Ikke sant? Så de er ingen som der kan, bortsett fra indianerne eller de Native Americans, som kan si at vi har røtter i USA. Men det er en likhet når det gjelder den største gruppen. Altså i USA så kaller de det WASP, White American Protestant. Anglo-Saxon, White Anglo-Saxon Protestant. Som er på en måte det som noen forskere kaller default. Altså den sånn umarkerte som er liksom det er ikke etnisk. Nei, jeg er ikke etnisk, jeg bare tilhører bare standard, ikke sant? Og det standard i Russland, det ville være å være russer. Så å være på en måte russer i Russland, det er å være ikke være etnisk. I hvert fall et stykke på vei, da. Mens de alle ikke-russerne er etniske. Men er det mange russere som er på en måte stolte av eventuelle bakgrunner, at de for eksempel har en bestefar som er armener eller tatarer eller noe sånt? Absolutt. Ja, absolutt. Men samtidig så hvis du ser på de som tilhører også makteliten, gå inn og se hvem er det som sitter i dumaen, så er det fryktelig mange ikke-russiske navn. Men de vil ikke hvis du påpeker det, at han er noen vil si, ja selvfølgelig, han der er jo ikke ekte russer, han er jøde, eller han er tysker, eller han er tatar. Men samtidig, det er jo ikke særlig politisk korrekt å verken si det til dem eller om dem. Og det er litt avhengig også når, altså hvis faren heter Karlovic eller Abramovic eller noe, så er du litt mer fremmedartet. Men hvis faren heter Pjotr eller Ivan, selv om du har en etnisk bakgrunn, så er du litt mer russer. Så det er grader her, altså. Og det er spesielt lett å identifisere armenere og georgiere, siden de har typiske endelser som er lette å kjenne igjen. For eksempel armenere, så er det jo Ian, for eksempel. Aronian, Kardashian, Hachaturian osv. Og så med Riktig. georgiere, så er det jo Tse eller Vili, altså som Miladze, Kikabidze osv. Jo, men samtidig så hender det at noen av de altså da russifiserer etter navnene sine. Arotonjov istedenfor Arotonjan, ikke sant? Det hender også. Men så er det jo noe som jeg har sett, tenkt litt over, som jeg har en litt sånn teori bak. Og det virker på meg som om spesielt muslimske folkegrupper blir ikke like lett assimilert som bor i Russland da, som andre. Og er veldig gode til å bevare både kulturen og språket sitt enn andre. En andre borgere av eller andre etniske grupper med andre religiøse bakgrunner. For eksempel altså vi snakket jo med navn, det er ganske lett å identifisere når vi har med en muslim å gjøre. Med sånne navn som Murat, Ali, og Rahman, Gulchitai og så videre. Og mens for eksempel det er jo, ja, det er jo fordi de er muslimer, men så har du jo også andre ortodokse folkegrupper som tsjuvasjer, komiere, ja, udmurter og flere som er ortodokse. Og de har jo vanlige russiske navn. Altså, det tror jeg ikke du finner veldig få av de originalnavnene som er da. Og, så hva synes du, spiller religion en veldig stor rolle? Ja, i likhet med andre land, i Europa i hvert fall, så er det klart at muslimer er mindre integrerbare. Det er klart de er. Og i hvert fall assimilerbare. Men samtidig så vil jeg gjerne understreke at det er ganske store forskjeller mellom de muslimske folkene i Russland og i det stille Sovjetunionen. Og det har til dels sammenheng med når de kom inn under det russiske imperiet. Tatarene ved Volga, de kom jo inn under da Ivan den grusomme erobret Kazan i 1552. Så det har vært under
russisk innflytelse i 54 år, og er veldig godt integrert i Russland. Og deres form for islam er nesten det jeg vil kalle kultur. Altså, som hoved, her er det igjen, så skjer det jo ting hele tiden. Det foregår sånn vekkelser der også, selvfølgelig, men hovedsakelig er det en kulturislam. Veldig sånn sekularisert og integrerbar islam. Mens derimot i Nord-Kaukasus, ganske annerledes. Der er det, så sufi-sektene står veldig sterkt. Det er sånne mystiske retninger innenfor islam. Og til dels ganske sånne militante antirussiske grupper. Det vet vi jo fra Tsjetsjenia, men ikke bare. Altså, Tsjetsjenia ikke bare. Vi har en del av de andre republikken, Dagestan, Kabardina, Balkaria og andre steder. Så ja, du har rett, men det er ganske betydelige nyanseforskjeller. Mm. Og hva er det, hvis vi snakker om republikken, hva er til din mening er den minst russiske republikken i den russiske føderasjonen? Da må jeg kunne si Tsjetsjenia, fordi Putin har inngått en slags sånn Mefisto-pakt med Ramzan Kadyrov, og at han får frihende til å gjøre hva han vil, opptre som en diktator og en despot i Tsjetsjenia, mot at han ikke da eksporterer, altså at Tsjetsjenia ikke driver med terror i Russland. Så der, Tsjetsjenia har jo kjempet to kriger for uavhengighet. De har ikke uavhengighet, men de er som om de var uavhengige. Samtidig som de jo får milliardoverføringer fra Moskva. Så de er, og de kan si det beste fra begge verdener. Nei, for den tsjetsjenske befolkningen så er det verdt, det er ikke noe beste. De lever et ganske fælt forhold. Og Kadyrov har jo da også innført en form for ja, nesten sharia-system. Og altså, den religionen, varianten av islam som han står for, er ikke sånn salafisme, men det er en sufi-variant faktisk. Men han kjører den ganske beinhardt. Så har vi også Dagestan, som er også har mange likhetstrekk med Tsjetsjenia, bortsett fra at der er det masse forskjellige etniske grupper da. Mm-hmm. Ja, men hvis vi snakker litt om nasjonalisme i Sovjetunionen, det kan jo høres litt rart, det høres jo litt som en selvmotsigelse på grunn av, ifølge kommunismens idealer, da, så er jo nasjonalisme det rake motsatte av kommunisme, fordi at kommunisme ikke tror på landegrenser mellom forskjellige folkegrupper, at hele verden skal være ett land, kan du si. Men vi vet jo så klart at det fantes jo nasjonale sovjetrepublikker og til og med oblaster, altså regioner, tildelt spesielle folkegrupper. Hvorfor var det slik? Ja, det er historiske årsaker. Altså, Lenin hadde ett stort mål, og det var å styrte tsaren, og der måtte han få alle med seg på det. Og da tenkte han, hvis han da sa at ikke-russerne skulle få uavhengighet eller selvstyre hvis de ble med og styrte tsaren, så ville han lettere kunne løse den oppgaven, og fikk inn i partiprogrammet i 1903 i den russiske sosialdemokratiske parti at denne formuleringen om selvstyre og rett til utredelse av staten. De fikk selvstyre, men de fikk ikke rett til å tre ut av staten. Eller i hvert fall den retten var helt illusorisk. Og selvstyret fikk de i form av disse etniske definerte republikkene og autonome områdene, som veldig mange vestlige forskere sa at ja, men det er jo bare tomt skall. Og det var liksom det opplyste vedtatt, fordi at alle viktige avgjørelser, politisk og økonomisk, ble foretatt i Moskva. Men samtidig så har vi jo kunnet se da, at når det gjaldt veldig mange lokale forhold, når det gjaldt hvem som skulle ha de mest attraktive stillingene lokalt i republikkene, når det gjaldt språk, for eksempel, og undervisning og kultur, og bokutgivelser og mange ting, lokalt, så var det, ble det fylt med innhold, disse republikkene. I forbausende høy grad, faktisk. Men det er klart at det gjaldt jo særlig på 20-tallet, så ble det strammet inn på 30-tallet, men så kom det tilbake, kan du si, under Brezhnev i en ikke liten grad.
Slik at, og hele dette systemet var jo slik at, det gjorde at assimileringsprosessene i Sovjetunionen jo gikk mye, mye langsommere enn det ville gjort dersom du ikke hadde hatt denne strukturen. Men var det på en måte intensjonen, var det en gradvis assimilisering at for eksempel at det drømmer jo russere til Kasakhstan og Usbekistan og alle andre sovjetrepublikker, var det intensjonen at før eller siden skulle alle land snakke russisk? Ja, der svarer jeg nei, men veldig mange av mine kolleger svarer ja. Så der er du litt uenighet da. Altså det er klart at det russiske, den sovjetiske staten kunne ikke fungere hvis ikke de hadde ett felles språk, et lingua franca, som man sier. Og ikke minst alle mennene som gjennomgikk militærtjeneste, de ble jo veldig sosialisert inn i både det russiske språk og sovjetisk kultur. I mye større grad enn kvinnene, kan du si. Men det var nei. Altså den offisielle politikken var at alle skulle bli tospråklige. Det vil si, russerne behøvde ikke, men alle andre skulle bli tospråklige. Og så vidt jeg kan se, så tallene viser at det var det som ble resultatet. Så da sier jeg at ok, da godtar jeg at det var det de ville oppnå. Det var i hvert fall det de oppnådde da. Det var veldig få. Det var noen selvfølgelig, noen få sånn urbaniserte eliter i Kirgisistan, Kazakhstan og andre steder, som helt mistet sitt eget språk. Men det var veldig få. Og de ble forhatt, ikke forhatt da, men i hvert fall sett ned på av sine medkazaker og medkirgisere. Ja. Men vi vet jo at mesteparten av disse tidligere sovjetrepublikkene, at den russiske innflytelsen blir jo mindre og mindre. Altså, ja, og det russiske språket begynner altså forfaller, og eller unntaket er jo vel da så klart Hviterussland og Ukraina og ja, andre steder, men det er jo i hvert fall en trend at det går nedover da. Men hvis vi snakker om situasjonen i altså disse nasjonalrepublikkene i den russiske federasjonen, sånn som Tsjetsjenia, Tsjuvasia, Tatarstan og så videre, er det en stor nasjonal stolthet i disse landene? Men vi har så klart allerede snakket litt om det, men på et generelt plan. Altså når det gjelder russiske språk og kulturstilling utenfor Russland, i det tidligere Sovjetunionen, så vil jeg mene at den holder seg forbausende bra mange steder. Altså det er klart at i Sentralasia så er det stadig færre som kan russisk. Det er fordi at skolesystemet er dårlig, og de kan dårlig det aller meste altså. Og når de kommer til Russland, så de, mange de gjør det som gjestarbeidere, som det kalles, så er de som helt fremmedkulturelle, ja, og sender pengene hjem til der de kommer fra. Men for eksempel, jeg har vært i hovedstaden i Moldova, og tatt drosje der, og alle drosjeførene snakket russisk seg imellom. Også de var som regel det etniske moldover, men det var russisk som gjaldt, altså på gatenivå. Og mye forklaring på det er at de ser på russisk TV, og de leser russiske aviser, men særlig så ser de på russisk TV. For det er mye mer interessant enn å se på det lokale TV, og det gjelder i svært mange steder i det tidligere Sovjetunionen. Når det gjelder nasjonal stolthet innad i Russland, så ja, den er nok helt klart der. Men det var mye større spillerom for å gi uttrykk for den under Jeltsin enn det er i dag. Og nå, Putin har jo beholdt selvfølgelig den føderasjonsstrukturen, men han uthuler den hele tiden og fratar republikkene veldig, så ikke bare økonomiske rettigheter og sånn, økonomisk makt, men også kulturelt, slik at det er de får antallet timer for eksempel som undervises i deres språk på skolen kuttes ned og kuttes ned, så de skal det er den stoltheten hvor den mer og mer nesten som gi uttrykk for på kjøkkenet, som russerne sier. Altså sånn, når de har lukket døren bak seg. Mer. Nå overdriver jeg litt da. Fordi at offisielt så er de jo fremdeles stolte av at de er et flerkulturelt land. Men det er den
Men hvis, under Jeltsin så fikk jo de etniske gruppene også en betydelig politisk makt knyttet til det å være ikke-russer. Det er borte nå. Ja. Det er liksom den vanlige historien som går igjen når det kommer til minoritetsspråk, i hvert fall for folk på min alder. Det er liksom sånn, hvis jeg spør dem for eksempel, ja, snakker du bashkir for eksempel, og så sier jeg, ja, jeg forstår det, jeg snakker litt fordi at vi var i sommeren, så var vi med hos besteforeldrene mine, og hun snakket det hele tiden, og foreldrene mine da snakket det også, og, men jeg har ikke holdt på det. Beklager. Ja, kunne ikke sitte og høre på den alarmen. Ja. Ja, nei, det er nok riktig det, altså. Og disse besteforeldrene vil dø etter hvert, og da foregår det en justifiseringsprosess, og man kan diskutere hvorvidt den er frivillig, og hvorvidt den er bare tvunget. I sovjettiden, altså, hvor det var nesten umulig å bli kvitt sin etnisitet, hvis man ville det. En hel del jøder hadde ikke noe høyere ønske enn å bli kvitt det å være jøde. At de ville ha det vekk fra pass og sånt nå. Fordi at det ble brukt mot dem. Altså de uoffisielle kvoter ved opptak til høyere skole og sånt nå. Så i dag er det blitt motsatt nesten, altså. Det er vanskelig å holde fast på denne identiteten. Ja, det er litt interessant, for det er jo mange. Jeg har til og med traff en med jødisk bakgrunn som er kristen, da, men allikevel så sier hun at hun er jøde da. Så det er på en måte så har jøde blitt en etnisitet framfor en religiøsitet i Russland. Jo, men det er jo begge deler da. Også hvis du spør jøder i Vesteuropa eller Norge, er det å være jøde, er det jødedom? Jøder, er det et folk eller en religion? Så vil jeg si, ja, men det er klart vi er begge deler. Ja. Nei, men la oss snakke litt om russisk nasjonalisme. Er det en sterk nasjonalisme i Russland akkurat nå? Akkurat nå så er den vel kanskje nede i en bølgedal. Altså, vi har jo redigert to bøker da, om russisk nasjonalisme. Og da vi begynte på dette prosjektet vårt, sånn rundt 2012, så var den etniske russiske nasjonalismen på fremmarsj, klart. Og jeg til og med tillot meg noen sånne profetier om at det nå var liksom russisk nasjonalisme gått over fra å være statsfokusert til å bli etnisitetsfokusert. Og det var den nok. Disse russiske nasjonalistene ga ut et tykt tidsskrift som de kalte for prosinasjonalisme, altså spørsmål i nasjonalismen. Intellektuelle folk, interessant å snakke med. Men de fikk lov til å holde på med sitt en stund. Men det er nå til dels presset tilbake, og til dels så har de mistet oppslutning. Og også fordi at Putin på en måte har stjålet en del av deres hjertesaker. Han har begynt selv å snakke om at russiske folk er kjernen i den russiske statsdannelsen. Og da bruker han ordet ruski om russiske folk, og han også det å erobre Krim var noe som alle russiske nasjonalister syntes var kjempebra, og slik at han ble liksom den fremste russiske nasjonalist da. Og da var det ikke lenger så lett å være nasjonalist i opposisjon til han, så nå vil de fleste, de som vi ville kanskje kalle russiske nasjonalister, de sier nei, jeg er russisk patriot, for jeg er både nasjonalist og tilhenger av Putin-regime, og da er det patriotisme som gjelder. Ja, fordi at patriotisme er jo på en måte det ufarlige ordet for nasjonalisme, er jo en diskutabel sak. Men er det noen sånn stor bevegelse, eller irredentisme, altså den ideologien om å samle en spesiell nasjonalitet eller etnisitet innenfor et landområde, for eksempel det faktum at det bor millioner av russere i mange postsovjetiske land, blant annet en stor andel av Kasakhstan og Latvia og Estland og så videre. Nei, i dag er det i hvert fall helt dødt, og det har aldri vært noen store viktige saker noen sted heller. Det er jo kun i de områdene hvor disse russerne
utenfor Russland bor tett opp til Russlands grense, at det i det hele tatt kan bli en problemstilling. Og det som du sier, det måtte være da østligste deler av Estland, østligste deler av Latvia, østligste deler av Ukraina og nordligste deler av Kazakhstan. Men bortsett fra at vi har fått denne krigen i Donbass og disse to republikkene der, og vi har fått Krim, mer enn det kommer det aldri til å bli. La oss håpe det i hvert fall. Ja, nei, det er klart at det, noen, sånn som Alexander Dugin, som noen påstår, er veldig innflytelsesrik. Han var så kjempebegeistret etter Krim at han da sier at dette er lokomotivet i det som skal bli at hele Syd-Ukraina og Øst-Ukraina skal bli en del av det de kalte for Ny-Russland, Novorossia, som skal bli en del av Russland. Ja. Men det første som skjedde var at han mistet den stillingen han hadde ved universitetet i Moskva, fordi at ble for nasjonalistisk for regimen. Ja. Han skrev jo også en detaljert bok om hvordan Russland skulle ta over verden også. Da, så. Jo, jo. Har du lest den? Nei, jeg prøvde på noen ting, men jeg synes han er nok uleselig egentlig. Ok, ja. Men så er det jo også en politiker, da, Vladimir Zhirinovsky, da, som også er veldig sånn, kjempenasjonalist. Han er vel ja, sånn, det nærmeste man kommer til FRP i Russland, eller noe lignende der. Men han er i hvert fall veldig for å ta tilbake mange av disse tapte områdene fra Sovjetiet og til og med det russiske imperiet, og så videre, til og med å ta tilbake Alaska og sånne ting. Så, ja, så det, men altså, han er bare en sånn der tom tønne som ramler. Han tror ikke selv på det han sier. Og selv om jeg har store betenkeligheter med mye av det Fremskrittspartiet sier, så tror jeg det er langt flere forskjeller enn likheten mellom Zhirinovskij og Fremskrittspartiet. Altså. Ja, men det sier jo egentlig bare litt om høyresiden i Russland da, egentlig. Ja, ja. Altså, Zhirinovskij er jo en del av den helt lojale puddellogrende del av opposisjonen i Russland. Og han bare skulle være en sånn lynavleder for at de som da er i opposisjon til ikke liker makthaverne i Kreml, de skal ha et parti å stemme på som er helt ufarlig for regimen i Kreml. Den rollen har han spilt i snart 30 år. Ja, og det rare er jo at han er halvt jødisk også, da. Ja. Jeg likte nok så bodde han ikke sammen med faren sin da. Foreldrene ble skilt ganske tidlig. Ja. Nei, altså, vi kunne snakket timevis om dette. Jeg synes at nasjonalisme, fordi at Russland er jo et land med mange land, så det kunne vi snakket ganske lenge om, i hvert fall jeg da. Og jeg har jo laget noen episoder i denne podcasten om forskjellige minoritetsspråk da, men ja, så det er jo bare å sjekke de ut hvis folk er interessert i dette temaet da, men jeg tror at vi må gi oss her, og nok en gang tusen hjertelig takk for at du kom. Takk for nå. Ja. Takk selv, og okay. Hyggelig. Ha det bra. Ha det bra.